Jeg har jo tenkt etter at vi gikk Grønland. Det hadde vært gøy å finne på et nytt prosjekt. Hvorfor flyr du? Jeg har gått og ventet på det. Jeg tar ganske tydelig at det kan være avhengighetsskapende. Jeg synes jo det høres egentlig ganske kult ut med fjell. Det blir et blodslit når Truls og Cecilie skal forsøke å bestige et av verdens høyeste fjell. Det er så nydelig, og så jævlig langt igjen. Det er nesten 7000 meter høye Aconcagua i Argentina. Byr på utfordringer de begge skal få kjenne på. Det her er steintøft. Vi er jo bare på tur, vi. Jeg må kose meg, jeg elsker deg på fjellet. Tjukken og Lillemor, ny sesong, mandag 16. april.